Dekkdimensjon og vekt har betydning for hvor langt en bil ruller, akkurat som vær, føre og kjørestil. Kontrollværing av biler er derfor en naturlig øvelse i våre tester. Først ser vi på strømforbruk ved kjøring på våt motorvei i noen få plussgrader. Gjennomsnittsfart er helt vesentlig for strømforbruk. Rushtrafikken i Kristiansand ødelegger dagens data, og derfor baserer vi analysen av første dag på 265 km fra Drammensområdet til Lillesand. Ganske tidlig på turen blir det tydelig hvilke av bilene som bruker mest og minst strøm. Elbilforeningens ladebrikke er som vanlig med på turen. I løpet av testen gjennomfører vi tre skikkelige tester på lynlading, i tillegg til et klassisk klattlading. Jevnt over lader vi til 80% som vanlig, men i noen tilfeller lar vi også bilene gå forbi dette nivået, dersom vi ikke skaper kø for andre elbilister. Resultatene dokumenteres naturligvis løpende gjennom hele testen. Samtlige fem biler gjør en god jobb underveis, men det er samtidig forskjeller det kan være greit å være klar over når du skal velge din bil. Både når det gjelder strømforbruk og lading, og alle de andre egenskapene vi ser på i denne store testen. Vi nærmer oss testens veis ende og står nå og lader litt for siste gang på Høydalsmo i Antis ladestasjon der. Vi har kjørt langt og fått et godt innblikk i hvordan bilenes forbruksprofil er. Det er ingen tvil om at Tesla Model Y og Hyundai Ioniq 5 er de klart mest effektive bilene her. Det er også de letteste. De tre andre er vesentlig tyngre og bruker også vesentlig mer strøm under alle forhold. Når det gjelder lading, så er det ingen tvil om at Hyundai Ioniq har skilt seg ut som den raskeste. Den imponerer ikke, men den er klart raskere enn de andre. Etter den så er i prinsippet Tesla Model Y, men som ikke har fått ut sitt aller beste her. Og så ligger de andre jevnt omtrent der de skal være. De har en maks ladehastighet på 125 kW. Når det gjelder øvre detaljer om testen, alt det andre som du vil ha svar på, så får du det i egne videoer og ikke minst i egen tekst på elbil.no. Så sjekk ut der.